tar ansvar for uttøying selv. All right? Ja, jeg kanskje holder meg til stikkordsform, som jeg har gjort nå litt i økta. Det er god stemning. Først av alt, bra jobba. God stemning. Artig. Lent. Lent. Herlig folk. Herlig start på lørdagen. Vart klar, men det er lent. Klar er vi, men det er lent. Ja. Tor Arve. Ja, jeg... Så det er jo litt annerledes økt dette her, og jeg er jo litt bekymret for at dere går for hardt ut da. Sant, når vi kjører første draget, så min jobb var å roe dere nok ned til å holde hele halvannen time igjen.